Et tett pakket program gjør at det å lage mat ofte øker stressnivået I hverdagen. Med Crockpot kan du bruke tiden til noe annet uten å gi avkall på god hjemmelaget mat. I Crockpot-familien inngår slow cookers, multicookers og elektriske trykkokere. Med minimal innsats kan du lage mat både hurtig og langsomt. Gjør hverdagen enklere og la Crockpot lage maten for alle anledninger hele uka. På crockpot.no finner du oppskrifter og inspirasjon.